Ja, vi har jo et nytt prosjekt. Vi skal litt motorkonvertering. Så i dag skal vi begynne litt med en startmotor som skal overhales. Vi har jo hatt litt om denne før, det kan vi se her. Så det skal vi gjøre i dag. Ja, nå skal vi montere en startmotor. Det er en startmotor som jeg har hatt liggende i 25 år sikkert. Så vi har vannpolert litt og lakkert litt og fått tak i nye børster. Skal vi montere den, vise kjapt der og fortelle litt kort om det. Ja, da har vi nye børster. De skal på her. Det følger en plastikring med. Så det skal gå an å få de ned på uten å jobbe for mye. Jeg pleier ofte å bruke et par små strips og sette rundt børstene og holde de. Men vi skal se om dette går. Hvis ikke så gjør vi det sånn som jeg har gjort det før. Det kan også hende at vi trenger et lite tynt skrujern. Kan vi se om vi kan bruke det. Der. Smøre litt. Gris, det skader ikke. Ikke for mye, selvsagt. Det er en elektromotor, så den trenger ikke bli oversvømt av gris. Sims. Låse. Halvmåne. Pakning. Så et lokk. Litt smøring her. Så skal vi ha det på. Her har vi også satt i nye skruer. For de er ofte litt vanskelige å skru når de er gamle og fulle i lakk og rust og all slags dritt. Ikke entra helt den der. Spørs litt hva verdensdelen han kom i for de børstene da. En er ikke tysk presisjon. Det går rett ut så langt. Så har vi denne. Der sitter jo, det er jo et planetgir. Det gjør at disse startmotorene er litt sterkere. Denne her startmotoren kommer opprinnelig fra en Sierra. Med OEC-motor. Og de kom da, de siste utgavene av dem, de hadde da en starter, litt mindre. Mer det så de fleste andre europeiske har brukt, samme designet. Det har du et planetgir som gjør at du får en sterkere motor som trekker mindre strøm. Og den er jo for så vidt like som en gammel Taunus Granada Escort. Det har vært veldig like startmotorer på fordelene alltid. Men dette er liksom den beste utgaven den kan ha på de gamle motorene. Gummi. Litt grann fett ned i det ro.
var så langt innslaget. Smøre litt der også, så det er lett å skru. Når den har vært vannpolert, så har den tendens til å... Det er jo vatten, så ting ruster hvis den ikke er forsiktig, så... Litt smøring er litt ekstra viktig når den har gjort det. Da har vi valgt å sette nye skruer i til innslaget. Grunnen av de gamle har en tendens til å være de vonde, de stjerneskruer her er Torx, det var litt tilfeldig det. Så det skal vi bruke her nå. Og hvis vi skal ha dette opp igjen senere, så er det en god idé å ha en liten underhove på skruen, for det er der de sitter fast. Disse startmotorene er i utgangspunktet veldig god kvalitet på. Det har vært sjelden problemer med dem. Det som har ofte vært problemer, det er jo det som er å bytte her. Børsene blir utslitt. Da slår det ikke inn skikkelig og blir litt vanskelig. Så i stedet for å gå og kjøpe en ny startmotor, så er dette valget. Og så kjøpe nye børster på eBay, og så bruker jeg litt tid på det, og så får sammen en startmotor, så er tilsynelatende fremstår som ny. Og forhåpentligvis også virker når vi er ferdig. Og da har jeg sett det feil vei. Det var jo genialt. Å ha ting rett vei, det er viktig. Så nå er den rett det. Sånn. Så skal den kabelen på der, den skal inn på der. Av alle ting så tror jeg hadde funnet en ny fine skrue med 12 mm. Så der. Der har vi da en startmotor. Forhåpentligvis virker den. Ny og alt er fin. Ser veldig grei ut. Så vi skulle vel gjort en test på den, men det skal vi se om vi får gjort straks. Da får vi se om dette virker. Den virker jo som bare tusen. Ja, det var vel det vi hadde for denne gang. Startmotor. Det neste blir vel motorfestebygging på denne Taunus-prosjektet. Så hvis dette er interessant, så er det bare til å klikke liker. Og abonnere og gjerne kommentere hvis du har noen kommentarer eller spørsmål. Hva er det du tuller med nå? En startmotor som skal overholdes. Kanskje vi skulle lagt en film på det også. Får zoome ut litt, tror jeg. Før og etter, liksom. Hva da? Før og etter hva? Startmotor. Etterpå så kan han slå seg med helt forbannet ny. Ja, men da må du jo begynne på nytt igjen. Da må vi sette den sammen igjen, da. Kanskje du kan ta bilder av den. Ja. Lukter den. Åpne porten, Roger. Kunne jeg svite øynene, eller? Ja, ja. En kingbolt til en Ols, det kan brukes til mye. Ja vel, vi har den ene, så er han i nøyorden.